Marie, og jeg har gått på denne språkskolen Et Methodius i 6 år nå. Og jeg synes det er veldig bra. Her har jeg kunnet få spesialundervisning og tilrettelegging for mitt nivå, og har også hatt mulighet til å ta eksamen gjennom denne skolen, som er veldig positivt. Og det er veldig viktig å lære seg russisk. Man ser at Russland er et veldig stort land, og det grenser jo til Norge også, så altså, det er jo høyst aktuelt. Og nå er det snart nyttår, og gjennom hele julen så er det 2 figurer som er veldig viktige i russisk kultur, og det er da Snegurochka, som vi ser her, og Dead Maros. 2 karakterer som jeg har også lært veldig mye om gjennom denne skolen. Så det anbefales på det sterkeste. Ha en fin Новый год. С Новым годом и с Рождеством Христовым.